Men det enorme mengder masse som har blitt vasket vekk, og det enorme mengder med masse som har blitt lagt opp ute I elva hen, som følge til elverosjon. Og som vi sa tidligere, stedet der elva renner ut, der ble det bygd opp en ør, og der ble da Verdalsøra etablert. Og da må jeg få lov til å komme et lite hjertesukk. Når politikerne med så total mangel på kunnskap om egen historie kaller byen for Verdal og ikke Verdalsøra, så det begredelig, rett og slett.